nøyaktig der på sekundet starter vi den ekstra sending. Ekstra sending høres dramatisk ut, men det en ekstra sending utover dramatisk. Det vanlige lørdagssendingen. Det dramatisk, I hvert fall interessant, spennende. Sendingen her drevet seg I hovedsak, eller kanskje bare om Stig Andersen, fikk vi vite I, hva I går fikk vi vite, eller hva foregårs? Foregår. Ja, at han har forlatt demokraterne til fordel for å stille som han leder for demokraterne I Viken, og stille nå som første kandidat for Alliansen Buskerud, litt av en interessant overgang, kan vi si, skal vi se om halv på mikrofonen din, du Stig, så vi finner. Vi ser om vi har den her. Der en Stig Andersen, på plass. Der har vi honom. Hjertelig velkommen. Velkommen, Stig. Nei, du har ikke trykk på... Der har vi seg. Der, ja. Nei, prøv igjen. Du der? Her er du. Der har vi det. Der har vi det. Full kontakt. Skal si velkommen til sendingen, velkommen til Alliansen, kan jeg si også? Ja, takk. Ja. Var det her noe som har pågått en sånn tanke ved lang tid, eller det ting som har skjedd som gjør at du forandret partiet fra demokraterne til Alliansen? Nei, det kom ganske bra. Det noe gjenklang, hører du det? Det veldig dårlig lyd her nå. Hører du gjenklang? Ja. Ja, det gjør ikke jeg. Vi hører bare det. Hvis det ikke forstyrrer deg for mye, så høres det bra ut her også. Jeg er vant til å høre meg selv, så det ikke noe problem. Man bruker ikke tykke om det. Det jeg skulle si var at nei, det var ikke planlagt I hele tatt. Nei. Jeg har jo vært leder for demokraterne I Viken I over et år nå. Og så var det jo en kamp om å bli førstekandidat for demokraterne I Buskerud. For det jo sånn at I det valget som nå, så det jo den gamle fordelingen av fylkene som teller, og da det I Viken jo da Buskerud, Akershus og ja. Østfold. Og jeg sendte jo inn, altså jeg sa jo at jeg hadde lyst til å bli førstekandidat, og partiet følte egentlig alle de spillereglene som var. Det var vi I styret, vi fikk litt sånn innslag fra styret I demokraten at de gjerne ville ha Kent Andersen på topp. Egentlig Kent Andersen ville ha han på topp I hele Norge, I alle fylkene. Uansett om det satt folk som har vært med I demokraten I årevis, så ville de bare ha denne personen som da kom fra FRP for bare noen måneder siden. Han skulle da på topp I alle. Men dette kom veldig, veldig sent, så vi I styret I Viken, vi sa at vi hadde allerede bestemt oss at vi hadde fått en liste over de som at vi skulle ha en liste over de folkene som hadde lyst til å bli første kandidat I Buskerud og der var det tre personer som meldte interesse og de tre personene det var meg og så var det to andre og vi hadde også en online avstemning med alle betalende medlemmer av demokraterne I Buskerud og I alle de tre fylkene I Viken Og på den så vant jeg ganske klart, og tok det som en selvfølge at jeg da var første kandidat. Kristen Krogvik, som sitter I styret I Viken, han sendte da denne lista over til interimstyret I Buskerud, for at det har jo ikke vært noe styre I Buskerud og de to andre fylkene, siden det egentlig Viken som det som har vært det siste året. Så styret satt opp et interimstyre I disse tre fylkene, og Kristen Krogli sendte denne lista over til dem, med meg på topp. Og for de hadde jobben med å sende denne lista inn. Det som da skjer, så hører ikke jeg noe mer. Vi har noen møter, og vi skal ta nytt styre I Viken og litt sånne ting, som skal være et overordnet organ som skal hjelpe da disse tre fylkene da med sin valgkampanje frem til stortingsvalget nå og I det møtet så har jeg da fått litt grann jeg har hørt av noen folk da som sier at det har kanskje blitt endringer på disse listene og I det møtet da så spør jeg da Kristen Krogvik og Kristen Krogvik en utrolig kjernekar han en som virkelig elsker demokratiske prinsipper og det gjelder for eksempel egentlig alle de menneskene som jeg har jobbet med I demokraterne rundt meg det er egentlig styret som pilrottent men da får jeg vite at
at av en person at han har lista der, og der har han bare bytta meg med Kent Andersen som står på 7. plass. Helt udemokratisk. Altså bare bytta. Jeg har ikke hørt noen ting, ikke noe innspill, ikke noen ting. De har vært og sett på alle de demokratiske spillereglene som har vært med helt fra starten. Og så plutselig når alt bestemt, så bare tar de bare og får jeg da en e-post av, får jeg da den e-posten som den kommunikasjonen da mellom det interimstyret og nestleder i demokratene, Tove. Og der hører jeg, der ber nestlederen bare rett ut at det bare tar, bare bytt de to. Så det som skjer da, den bare switcher da Kent Andersen fra en 7. plass over til 1. plass, og så får jeg 7. plassen. Åja, ikke bare at du ble dyttet ned til andre, men du ikke bare dyttet ned til andre, men helt ned på 7. Ja. Vi har jo, vi tok jo kontakt med Tove Merete Johansen, organisatorisk nestleder i Demokraterne, for å høre hva de hadde å si om det her da. Og det offisielle svaret er følgende da. Partiets utøvende organ kan gjøre endringer på lister der det menes det for partiets beste. Det ble brukt her. Ellers det ingen ønsker om å diskutere enkeltpersoner eller sak. Det det svaret ja. det som vi har fått da. Ja, nei, altså det der jo klassisk svar fra en feig, kunnskapsløs person. Altså, både hun og leder Makvam fikk tilbud om å være med på det møtet går og forklare seg, og de møtte ikke opp. Alle andre møtte opp, men ikke de to. Nå var det litt kort varsel, men alle vet at, på en måte, at de ikke gadde å møte opp, for at de ikke tør å ta debatten. Jeg har ikke fått noe forklaring på hvorfor. Kristin Krogvik la frem at i regelverket for demokraterne så er det styret i hvert fylke som styrer og bestemmer dette greiene her. Og så er det noen få unntak, men jeg tror at det her ikke var et unntak. Men det er ikke bare det at man bruker sin makt på en veldig udemokratisk måte. Det er hele håndteringen. Man får ikke vite noe. De bare gjør under bordet. Altså, hadde ikke jeg spurt om dette her, så hadde jeg også startet valgkamp for demokraterne. Og så hadde jeg kanskje fått vite at jeg står på 7. plass dagen før det valg. Ja. Ikke sant? Og det jo helt sykt. Mm. Det som er skrattretende er jo at det partiet heter demokraterne, og så er det sånn veldig odemokratisk metod de bruker. Altså, nå er det jo kjent, det jo flere som har blitt kastet ut av styret der. Altså, det noe mer udemokratisk. Jeg visste at de var udemokratisk. Jeg vet også at store deler av det styret er pilrottent. Rett og slett pilrottent. Men at jeg trodde jeg skulle klare å holde på i viken og egentlig slippe å egentlig se trynet på mange av de menneskene der. For det var snakk om at det skal komme kanskje nye krefter inn i det styret der nå etter, i hvert fall litt senere i år da. Mm. Så det er det i da hovedsak den der type organisatorisk håndtering som har fått deg til å bytte parti. Hvordan er det politisk? Hva er forskjellen på demokraterne og alliansene? Så skal jeg bare ta en sånn litt kort oppsummering av det, som du ser det. Ja, altså det som litt moro da, det jo det at sånn som FRP mener at demokraterne er langt på høyre sida, og demokraterne mener at alliansen er langt på høyre sida. Sannheten er at veldig mye av politikken til de tre partiene er jo ganske like. Forskjellen er vel egentlig hvor langt er man villig til å gå for å få gjennom en politikk som er bærekraftig, og som faktisk fungerer. Det er egentlig det går ut på da. At det går lenger. Hva som passer der, hvis du ser bort ifra det organisatoriske hendelsene her da, hvordan vil du fungere best da? Blir du, i og med at du kan gå lenger i alliansen, kan du si, enn demokraterne, siden det er ansett som enda litt mer bredere ramme da, er det lettere å være Stig Andersen fullt ut her enn i forhold til demokraterne? Ja, altså når du sier det på den måten, så høres det ut som jeg er en eller annen gærning, men det er det. Men selvfølgelig, altså, det er jo litt bredere rammer i alliansen, så man kan jo kjøre litt tøffere løp. Og
Jeg føler jo selv at jeg har lagt litt restriksjoner på meg selv for å prøve å følge denne uskrevne ramma som disse partiene setter opp, men som du ser så har jo egentlig ikke det noe effekt i hele tatt. Og det som grunnen til at jeg bytte over, det er rett og slett at du har en partiledelse som ikke setter pris på mennesker i hele tatt. Altså du kan være med, du kan jobbe, du kan reklamere for partiet, men med en gang det er en eller annen ting som de bare har lyst til skal gjøres på en annen måte, så bare presser de det gjennom, og enkeltmenneske og den enkelte person som er medlem har null verdi. Og dette har blitt gjennomført i mange år av partiledelsen i Demokraten, og det er jo Makvann som sitter på toppen der, som jeg har sagt rett ut før, han må være den mest ubrukelige, kunnskapsløse personen som er. Han skulle aldri vært leder i Demokraten, og jeg regner med grunnen til at han har lyst til å ha Kent Andersen fram på alle sammen, det er for at han er så han er en så svak person, så når det kommer inn mennesker som han mener kan utgjøre en forskjell, så bare kaster han de foran og bare setter alle andre bakste bussen for at han skal egentlig slippe unna. Da. Mm. Jeg har ikke noe mot at det kommer mennesker inn fra FRP inn i Demokraten og som kan utgjøre en liten forskjell. Men det er jo ikke egentlig det som har skjedd her. Det har jo på en måte egentlig blitt sånn at de fra FRP egentlig nesten bare tatt over Demokratene, og så sitter egentlig den ledelsen som var i Demokratene og bare jatter med, for at de er så feige og har ikke noe å si. Så når det kommer folk som åpner kjeften, så bare setter de seg bakerst i bussen. Det er det som er det problemet her, da. Er det noen kommentarer? Så de som har vært med i Demokratene fra før, den verdien og den har ikke noe, det er ikke noe lojalitet mot de personene. Det er en bra fråga i kommentarsfeltet her. Merete sier, betyder det her at det er splittelse og oenigheter i partiet som folket inte får høre förrän det er for sent? Nej, altså splittelse, altså du har, altså i Demokraten så er det veldig mange ordentlige personer. Jeg har snakket med veldig mange rundt det styret som jeg har satt i Buskerud og Viken og sånn, veldig, veldig mange år etter mennesker der som var veldig lei seg at jeg gikk men selve styret er pilrottent og det har vært lenge og jeg er litt sånn jeg har litt sånn prinsipper da. Altså, tanken er at partiet heter Demokraten, og de følger ikke noen demokratiske prinsipper. Ikke bare at de ikke følger demokratiske prinsipper, men det er så pilrotten måte å gå fram på. De skyver folk under teppet. De sier ikke fra engang, for de er konfliktskyet. Det her har gjort at jeg har blitt rett og slett forbannet da, og gikk ut. Vi hadde da et møte, pratet da med der de hadde lyst til å se om de kunne fikse opp i dette her, da, men man mister jo veldig mye motivasjon da, når du skal på en måte slåss for et parti som du vet ikke har lyst til å ha det. Det er litt motiverende. Men hvordan har folk rundt deg? Også det er mange som kjenner deg gjennom flere år som leder av SIAN. Altså du er en godt kjent person som det er kanskje mange som reagerer. Hva har skjedd? Også, har du fått mye positive eller negative reaksjoner på det valget du har tatt nå? Som jeg har ikke hørt så veldig mye egentlig ennå. Altså det er jo veldig mange som tenker at herregud, hvordan kan du hoppe over til alliansen, ikke sant? Lysglimt er en, på en måte en jødehater, og gudene vet, altså for det første så er han ikke en jødehater, det er det første. For det andre så er det jo litt sånn at det er partisystemet der er jo sånn at du er jo egentlig en selvstendig person som kan sette opp ditt eget løp da i det fylket du er i. Så jeg har jo lyst til å, altså tanken min når jeg var i Demokratene, det var jo det at jeg sa det at jeg har lyst til å være førstekandidat. Og hvorfor jeg har lyst til å være førstekandidat, det er at hvis jeg har mulighet, altså det er veldig, veldig vanskelig, men jeg skulle prøve å jobbe hardt, og hvis jeg hadde klart å komme inn på Stortinget, så har jeg en stor formening om at
jeg har en del kunskap som gjør at jeg kan klare å få saken rundt innvandring, multikultur og islam og de problemene med dem rundt det fram på agendaen på en annen måte. For det som har vært problemet nå, det er jo det at det er veldig mange mennesker der ute, både i demokratene og FRP, som har veldig store formeninger om hva som er problemet og sånne ting, men problemet med disse menneskene er at de har ikke noe kjøtt på beina, de har ikke opplevd det virkelige samfunnet, og når du da du skal prøve å løse ting du ikke har opplevd samfunnet, ikke egentlig vet hvilke reelle problemer som ligger under overflata, så er det veldig vanskelig å komme til løsninger, og det er derfor vi ikke har kommet til noen løsninger i Norge. Det blir bare snada, det blir bare sånne halvtomme løfter da, som bunner ut i ingenting. Jeg skal i hvert fall si det sånn, Stig, jeg får til å blå her nå, kanskje si det sånn at i kommentarfeltet våre så er det veldig positivt mottatt, i hvert fall for å si det sånn, og Lysglimt er å kommentere, han sier det kan godt være flere i andre partier som kan tenke seg å komme over til alliansen, og det kan fremdeles være mulig. Vi ber dem ta kontakt. Kanskje det utløser en flom, hvem vet. Du har vært ute og fått fria til å holde kjeft, har du skjedd noen flere kommentarer? Som så vi stenger døren. Jo, kommuniserer med velgerne dine samtidig her nå, Stig. I kommentarfeltet. Ja. Altså, tanken min er jo det at når du jobber, altså jeg er ikke noe utpreget politiker, og gudskjelov for det. Tanken min var at jeg hadde lyst til å bruke den kunnskapen jeg har om den utviklingen som er, og bruke den og få politikere til å ikke kunne klare, altså feilen med etablerte politikere, det er det at de klarer å holde sin egen moral et hakk foran konsekvensene av sin egen politikk. Og det vil jeg gjøre noe med. Ja, veldig bra. Og det vil jeg gjøre, og som sagt, for å få igjennom politikk i Norge, så må du jo komme inn på Stortinget, og det var jo det som var drømmen å slåss for da. Men det som er mest viktig, det er jo egentlig å klare å få til en endring i Norge, for at den utviklingen som er nå er ikke bra, og dessverre så har den utviklingen som har skjedd nå, den har jo, eller altså når det gjelder innvandring og multikultur og sånne ting, den har jo blitt satt litt på side, fordi at du har hatt en del andre problemstillinger. Det har vært sånn som i Demokraten, så er det veldig mye fokus på med klima, altså klimahysteriet. Med Kent Andersen har jo skrevet en bok om det, og det er jo, han er jo flink rundt det, og det er jo viktige saker. Men jeg mener at klimahysteriet, det er egentlig for meg, er ikke det noe annet enn irritasjon. Altså det er sånn at det koster deg penger, det er irriterende, det ødelegger fremskritt, det gjør masse sånne dumme ting, men samfunnet går ikke under. Kan det være at det er mye av det samme mekanismene som trekker i de troene som gjør at det ender med det samme da? Ja, og jeg er ekstremt mot klimahysteriet, som sagt, men jeg mener også at det er andre ting som jeg brenner for, som er saker som hvis man ikke får ordentlig systemet på det, så er det egentlig game over, egentlig. Det var en som spurte her, hva er din hjertesak? Ja. Nei, hjertesaken, det er innvandring, multikultur og islam. Få et samfunn der vi kan leve i en symbiose som gjør at vi kan ha en fremtidig fremtid som fungerer. Men Norge har jo veldig mange mennesker som ikke hører hjemme her, og det er jo bare å se på standen til Siam. Jeg vet ikke hvor mange hundrevis av dødstrusler jeg har fått gjennom de årene jeg var medlem av Siam. Det er ekstremt mange mennesker i Norge som ikke hører hjemme i det landet her, og som har et verdisett som er mye verre enn det veldig mange tror. Mange tror at det er veldig mange der ute som bare er irritert og litt sånn, snakker litt høyt og viser litt krefter. Men det er ikke langt fra medlemmer av islamsk stat og mange av de menneskene som er i Norge. Altså. Mange av de har lyst til å gå ganske langt over streken. Og det ser man jo bare for eksempel i den standen, eller på lørdag som var nå i Drammen med Sian hadde en stand.
Det er altså der de kaster steiner som veier over en halv kilo. Altså får du denne huet, så du stein der med en gang. Ja, vi var jo i fjor i Bergen, så vi vet hvordan mekanismen der, og hvor trivelige de omgivelsene er, rett og slett. Så det kan vi skrive under på. Det er en som skriver her, du er nok lite for ekstrem i forholdene til Kent. Kan det være det at du er lite mer rak på sak? Du ser jo hva problemen er. Nej, altså jeg har ikke noe sånn stor formening om Kent. Jeg har hørt han snakke litt grann. Han lager jo litt sånn filmer som meg da. Så det er jo, det synes jeg litt kult. Det jo egentlig nesten bare han som lager, han og jeg som lager filmer. Så det synes jeg litt kult. Jeg har vært litt slapp med å lage filmer det siste, men jeg skal gire opp litt grann nå. Men så jeg har ikke noe så stor formening om Kent. Jeg har jo hørt Kent snakke, og han er jo litt røff i kanten han også. Så det, jeg tror det veldig mye... Jeg tror det veldig mye sånn feilinformasjon der ute, der man bare har fått et bilde av mennesker, at man er ekstreme, men du har egentlig ikke noe bevis for det. Jeg la veldig godt merke til det når vi hadde møte i går med de som satt i styret i Demokraterne i Viken. Hun ene dama, hun var helt på gråten, hun syntes det var forferdelig at jeg skulle dra. Hun hadde jo også sagt at herregud, skal han bli leder i Viken, han Stig, han som har vært medlem av SIA, men hun sa det at han Stig, han jo en kjernekar og så, ikke sant, folk får seg opp for meninger for at det er så mye løgn, det er så utrolig mye løgn der ute, og man fordreier sannheten. Vi kjenner til det, jeg skal love det. Det en som Inger, hun undrer, hva mener du Stig Andersen om EU, ACER, globalisme og klimakrisen? Klimakrisen har du nevnt lite grann, men hur ser du på globalismen bland annat? Ja, altså jeg er også mot globalisme. Jeg lagde jo en film som jeg for demokraterne. Det var jo sånn, når vi skulle bli førstekandidat, så var det sånn, hei på deg, jeg er Stig Andersen, og jeg står for det og det, og da forklarte jeg veldig godt hva jeg stod for, så lagde jeg en film som forklarte en del om dette her, og det la jeg på min side, men den har jeg jo selvfølgelig fjernet, for det var jo... Da reklame for demokraterne, og det vil jeg ikke, ha den der mer nå. Men jeg jo selvfølgelig mot globalisme. Jeg har jo jobbet veldig mye med i bedrifter som har veldig mye med samarbeid når det gjelder EU. Det er en del direktiver og ting som gjør samarbeid mellom EU-land veldig mye lettere. Og det er utrolig bra. Altså det er veldig, veldig, veldig bra. Når jeg snakker om globalisme, så er det at det mandatet som EU og også FN har hatt, det har på en måte utvidet seg over tid. Så du begynner å presse seg inn på den private sfære som mennesker har. Du begynner å diktere hvordan befolkningsoppbygningen i landet skal være, og hva som skal være grunnstrukturen i kulturen. Og da har det gått langt over de... Og langt over den streken som er det som skulle være et samarbeid mellom europeiske land da, med å gjøre ting enklere og eventuelt handel og sånne ting, det er kjempefint. Ja, det går jo å samarbeide uten å bryte nasjoner, det skal gå det. Som det er gjort gjennom alle tider, så har jo nasjoner samarbeidet uten å utslette hverandre, så det er det som er meningen. Globalisme går jo på... Noe helt annet ting enn å samarbeide, spør du meg? FN ble jo lagd, ble jo opprettet fordi at man ikke ville ha en tredje verdenskrig. Altså det var det, man var lei av krigen i Europa, og så skulle man finne en felles plattform der alle kunne samarbeide, og det er jo kjempefint. Men som sagt, disse plattformene har jo vokst helt ut av proporsjoner, og det sitter også mennesker som styrer disse organisasjonene her, som ikke har folkevalgt engang, og som folk ikke vet hvem er engang, og som har så mye makt at det er helt utrolig, og som styrer land mer og mer. Og det syke er jo at land som for eksempel Norge og en del andre europeiske land, de er villige til å la disse få lov til å ta ansvaret, fordi at de selv ikke har kapasitet til å styre sitt eget land. Altså det er ikke som... De har egentlig lyst til å bare dra 1 million kroner i lønn på Stortinget, og så vil de egentlig at folk i Bryssel skal styre. Det er egentlig det det er. Det er en bra måte å se på. Det er så godt med en som snakker rett fra levra, Mona som sier. Det er veldig, det kan jeg si som igjen sagt, det er veldig, veldig, veldig mye positive kommentarer. Veldig overkant, det er noen par sånne som er litt... Men det som er litt moro med å snakke fra levra, det er det at...
De gangene, altså jeg har laget en del filmer, og de filmene der jeg måtte gå mest retard da, altså jeg kjører hardest mulig, det de som uten tvil går best. Jeg har for eksempel hatt laget filmer som sånn ganske rolig og sånne ting, kanskje 1500, par tusen se på, og de som jeg har på en måte tatt virkelig av, pluss 40, 50, 60 tusen. Så, det er helt utrolig. Kanskje mer rom for det i alliansen i forhold til demokraterne, hvem vet? Någonting vi har lagt märke till att alliansen är det enda partiet som syns till när vi till exempel lockdown-demonstrationerna. Lockdown-tilltaken är ju någonting som har gått lite överstyr, tycker många. Och det finns faktiskt bevis för att lockdownen drabbar folk mer än vad själva viruset gör. Hur ser du på det? Jag tänker att demokraternas ledare har inte synts till vid lockdown-demonstrationer, men det har ju alliansens ledare gjort. Ja, altså det jo, du ser jo på de forumene, ja, det vel ingen i høyt oppe i demokraten som har egentlig frontet den saken veldig stort. Du ser at det veldig mye reklame på veldig mange av de demokratiske Facebook-sidene. Mm. Der det veldig mange som er motstandere av den lockdownen og det hysteriet som har vært rundt der. Og jeg har jo sagt flere ganger at jeg veldig imot det hysteriet som har vært. Altså jeg har jo ikke noe problem, og altså jeg jobber en jobb som jeg møter veldig mange mennesker, private mennesker hver dag, og det utrolig mange mennesker som er dritlei, ikke bare at man er dritlei lockdown og restriksjoner, men de er dritlei fordi at de merker på kroppen at restriksjonene ikke står i forhold til konsekvensene. Det er jo det der. Og når det gjelder korona, så har jo ikke jeg noe problem. Altså, hvis det hadde vært sånn som bruk maske, ikke sant? For eksempel bruk maske der og der. Altså, jeg har ikke noe problem å bruke maske. Altså, jeg er jo ikke sånn at jeg ikke skal bruke maske bare for å være kjip. Men poenget er at når det gjelder norske styresmakter, så er problemet at de er kunnskapsløse. Mm. Altså, de har ikke peiling i hele tatt, og når du ikke har peiling, hva gjør du for noe? Jo, de skyter på alt med avsagt hagle. Nei, det er det de har gjort, ikke sant? Vi bare stopper hele viken for å få ned greier, og det er ikke politikk. Altså, hvis jeg skrur ned farten på motorveien til 10 kilometer, så er det ingen som dør i trafikken på motorveien, men du løser jo ikke, altså det er ikke god politikk. Du må jo finne en politikk som balanserer med å holde samfunnet i gang. Mm. Og det her, det skorter fordi at disse menneskene ikke har noe kunnskap, og så har de blitt livredd av den skremselspropagandaen som har vært rundt korona. Akkurat. Flere kommentarer nå. Skal vi begynne å avslutte den praten snart, og vi har vært gjennom det meste av det som har skjedd, i hvert fall. Det noe mer du har å føre til alliansens velgere, da, spesielt i Buskerud, men ellers i Norge? Hvorfor skal han stemme på det? Ja, altså, du snakket i stad om, at det var folk som hadde vært på, sånn som Lysglimt vært på sånn demonstrasjon for lockdown i Oslo. Og det er en av de tingene jeg liker med alliansen, det er det at de er veldig, veldig aktive. Altså veldig mange av de er mennesker som er ute på gata. Altså når de snakker om ting, så er det for at de har opplevd ting. Og det er jo et problem. Det er vel kanskje en ting som var litt dumt med demokraten, det er det at det er jo folk har store formeninger, men det er jo ingen som har opplevd noe som helst. Man bygger opp formeninger utifra hva man leser, problemstillinger man hører, en eller annen konsensus som sprer seg i partiet, men man har jo ikke fysisk merket problemene eller opplevd utviklingen og samfunnet på kroppen. Yrkespolitikere med andre ord har sjelden mye erfaringer. Og det, den her saken med lockdown er egentlig ganske viktig nu for det valår. Og det handler ikke bare om hva lockdownene kommer koste. Det her börjar likna lite grann om at det handler om ytringsfrihet og frihet at människor i Norge skal få ha kvar sin frihet og ikke bli tvungna att hamna under någon slags diktatur när det gäller vaccinepass och sånt. Det här är ju väldigt viktiga frågor och det tycker vi är intressant och att alliansen som sagt är det enda parti som har vågat ta ställning och visa vad de menar med det här. Det är otroligt viktigt.
Ja, altså, du ser hvordan samfunnet er når det gjelder det greiene. Så du så jo han Chartersvein, han var jo brant, hvordan han har blitt slakta. Altså, det er helt sykt det samfunnet vi lever i. Altså, altså folk kan være uenige, det er greit, men det er denne demoniseringen med en gang, ikke sant? Du hører såkalt oppegående mennesker sier at jeg har ikke lyst til å ha kontakt med Chartersvein mer, for at han er mot. Altså hvilke mennesker er dette her? Altså, dette er jo mennesker, og dette er jo det jeg egentlig mener om styret i demokraten nå. Det, altså, det er, du har etablerte politikere, og som veldig mange irriterer seg over, for at de mener at den følger ikke demokratiske spilleregler og sånne ting. Og så kommer da for eksempel partier som demokraterne og en del andre som sier at vi skal utgjøre noe, vi skal utgjøre en forskjell, vi skal være det annerledes, vi skal følge spillereglene, og så følger ikke de spillereglene heller. De har skjønt hva demokrati er, de bare tror at de vet hva demokrati er, men de har ikke peiling. Det er alltid målet, hellige midler for disse menneskene, og hvis grunnfundamentet som eventuelt partiet skal være tuftet på, hvis det bare føyer seg inn i det sporet man vil ha, så er det bare en bonus. Men hvis ikke, så driter vi i det. Ja, det gjelder så mange mennesker. Og det er helt, det er disse menneskene er så hyklere på, det er helt på episk nivå, altså. Det er en som så mange av de menneskene her igjennom årevis, og jeg har dem helt opp i halsen. Det er en som heter for Espen Gjermestad som spør, hva er dine sterkeste sider? Det er lov å skryte av seg selv i en valgkamp. Du skal sälja dig själv. Mina starka sidor är att jag liker att prata. Jag liker att diskutera. Det är jag tror det är ganska vanskligt att sätta mig på plats i en diskussion. Det är väl därför det är väldigt få människor som liker att diskutera med mig. Jag husker jag var på en stand. Jag husker jag mötte Lars Gule nede i byn en gång som Lars Thorsen och Anna Bråten. Og der han da står og fyller et lokale med mennesker med løgn og om utviklingen og multikultur og befolkningsvekst og sånne ting. Og jeg husker jeg satt og hørte på han en halvtimes tid, jeg klarte bare ikke å høre mer på den svadaen. Så når man skulle få lov til å rekke opp hånda og komme med en spørsmål, så husker jeg at jeg tok og grillet denne personen, og det er så moro, fordi disse personene som man tror har veldig mye kunnskap, som man tror er veldig flinke, de er ikke vant til å møte motstand, og når de da møter motstand som plutselig går imot det budskap man står for, og som man trodde skulle få lov til å stå usagt, da stopper det helt opp. Så jeg elsker å diskutere, og mine sterke sider er det, og så er det å snakke om islam, multikultur. Jeg føler jeg har en ganske god forståelse av islam. Og ikke bare islam, hvordan muslimsk tankegang, altså hvordan skal man komme i mål med disse menneskene for å finne en løsning? For at den klappingen på skulderen som er nå, den fungerer jo ikke helt. At når du ser for eksempel Jon Helgheim, denne kunnskapsløse personen fra FRP som ikke gjør noe annet enn å gå på Facebook og så ser hvilken, han står sånn og så ser han hvilken saker som engasjerer folk, og så lager han sak av det for å da hause opp den saken for å tro at han kan noe. Altså, det er ikke sånn man kommer i mål. Man må grave seg ned i problemstillingene, og så må man ha en forståelse av hvordan islamsk kultur fungerer, og hvordan den multikulturen fungerer, og så må man rett og slett ta en prat med dem og sette skapet på plass på en måte de forstår. Og så det er som bekrefter det du sa selv her da, Inger Marie sier, prate på utpust og innpust må være din sterke side. Du må jo snakke med den pusten du har, da. Så, nei, da altså, jeg klarer fint å legge altså, når jeg lager filmer, altså, du kan jo legge retorikken og på forskjellige nivåer, så det er også en ting jeg liker å gjøre. Jeg liker å snakke sånn mot de, og så hvis jeg skal snakke mot andre, så kan du da pynte litt på språket, men ikke bare pynte, men fortsatt beholde effekten i budskapet da.
Det är bra. Vi tar lika för vi hade ett spörsmål till här som vi inte får missa från Mikkel. Var står det i alliansen när det gäller psykisk hälsa inom skola, trinn och universiteter och yrkesjobbsplatser? Lite annorlunda fråga. Hur ser ni på det? Jag har inte sett egentligen om partiprogrammet. Nu är det ju så att siden vi står för oss själv så har vi egentligen vårt eget program då. Och jag har ju snackat om det någon gång förr och jag är ju väldigt förkämpe för svaga människor. Jag känner en del svaga människor i Norge som har en del diagnoser. Och dessvärre så är det sånt att i Norge så är det väldigt många människor som inte får den hjälp man ska ha. Och jag får någon makt så vill jag få göra det jag kan för att ge svaga grupper den hjälp man trenger. Men är det det som är kul då? Steg med alliansen. Nu fick du ett spørsmål så började du med att har inte läst programmet så är det någon program så när du blir spurt så egentligen vad vill du göra så är du totalt fri. Stämmer man på det så får de akkurat det du är och då kan du svara dunn ärlig som representant för alliansen så. Jag har inte plockat ut en bestämd grupp. Jag bara vet för exempel den saken med jag husker det var en sak som förbannade mig här. Husker han där det var en, i Drammen så stod det folk från bystyret och smilte med ett stort smil och delte ut lägenheter och hus till folk som kom från flyktingläger i andra land i Mellanöstern och Afrika. Och de stod och smilte och det var julekvällen för dessa människorna och de gav ut pengarna från sin egen lommebok eller från sin egen lommebok samtidigt som det då de klarar att se alltså en familj i ögonen och se si att barnet deras på 12 år inte kan få en ögonoperation som gör att han kan som gör att han kan få lov att behålla synet. Alltså det är sånt jag blir direkt kvalm av den tankegången och jag är sån att det heter ju Norge först och jag har inte någon mot att folk som kommer till Norge eventuellt ska få hjälp dem också men det är ju inte det som är problemet här. Problemet är att de som bor här allerede sitter bakerst i bussen och får inte den hjälp de ska ha och det gör ju att människor jag klarar inte förstå hur människor i Norge kan støtte opp under en politikk der man hjelper mennesker som kommer fra Midtøsten og Afrika med så mye og samtidig ikke hjelper svake mennesker i Norge. Det er tross alt over 100 000 mennesker som er under fattigdomsgrensa i Norge, og det er en skam må du se, og det er SV, uansett hvem som sitter på Stortinget, så klarer man ikke å løse det for at de har egentlig ingen vilje til å løse det, og hvorfor de ikke har en vilje til det? Det er for at alle penger går ned et høl som heter multikultur og det nye Norge. Mm. Og det er veldig greit, altså når du driver med regnskap, altså går regnskapet i minus, er det minus over streken, så er det minus under streken nå, så enkelt og greit er det, og det er grunnen til at folk ikke får hjelp i Norge, og det er jeg lyst til å gjøre om. Og da får du en del penger til overs, og de kan brukes på svake grupper i Norge. Nettopp, det blir de siste ordene i den samtalen med deg den gangen her, det steg veldig interessant. Vi følger deg videre, vi skal jo reise litt omkring i Norge i sommer, kanskje våre veier krysses i løpet av valgkampen og sånne ting, at vi tar en prat da live. In real life och så önskar jag lycka till vidare. Tack för det. Med din färd i alliansen så får vi se vad det går men i följe kommentarfältet så vill det här gå väldigt bra för din del då. Ja, det verkar så. Okej. Okay. Tack för det Stig. Tack. Hey. Det var den väldigt intressant prat med en Stig där ska vi se om vi får vakt den där ja. Vi tar en liten sån musikpause för vi ska ha en par små ting vi snackar om efterpå. Vi ska se om vi finner fram. Jag har fått mig en ny sån stilig sån extra knapp här som jag tryckt på som man må lära det. Och så det vill säga si att shifting av scener och såna ting vill väldigt lättare och fortare och uansträngt för min del sånt där släppa bruk så mycket energi på leta efter musa. Så som sagt vi tar och köra musik och så är vi tillbaka efter en bitte liten stund. Thank you.
as days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. When I stand up there, eternal. Det är Toralf säger i kommentarsfältet: Alliansen är kontrollerad opposition och har som uppgåva att få folk till att tro på dagens system vill försvinna, det har ingen framtid. Nej, David säger där, du har verkligen missförstått. Och Björn Inge lägger till där: tull. Vi jobbar med att bygga ner systemet slikt där idag, för no name, no game får inch ut fingern. Nu vart lite inch. Att bli som förr om man bör ingenting. Och jag sån utanför samhället upplägget det. Ja, så Toralf, du har faktiskt missförstått saken. Apropå Björn Inge Johansen, han har lagat en video, han är väldigt god på video. I likhet med Stig, ska vi ta en titt på den? Han lagade den igår eller var idag? Nej, igår tror jag. Ska vi se en fin igen. Kom där har vi den. Ska vi ta den? Ja, det är Bjørn Inge Johansen, førstelistekandidat för Alliansen i Sør-Trøndelag. Nu sitter han på Stortinget igen och diskuterar kallas lösningar de ska finna för energibehovet i framtiden. Och det som går igen gång på gång på gång, det eneste de är eniga om, det är att de ska ha svære selskap som ska leverera ström in mot nätleje. De ska ha kontroll på det här. Varför kan jag inte heller ta de 50 miljarderna de brukar på elbil, finansiera solsystem för boligen din, så att du kan konkurrera, så kan du ha solcellepanel och mikrovindmöller i hagen din som inte lager stöj, som inte dräper insekter och fåglar.
Små mikrovindmøller kan produsere 1,5-3 kilowatt strøm. De vil være veldig gunstige som et supplement I mørketiden. Og det her diskuterer ikke de I det hele tatt. Det eneste de etablerte partiene diskuterer, det åh, hvordan skal vi lage store, svære konsern? Hvordan skal vi lage store ansamlinger av solcellepanel når vi allerede har hustak å legge dem på? Det kun et snakk om å flytte peng ifra kortsiktig investering I elbil til langsiktig investering I den boligen som folk allerede har. Men da må de gjøre batteripakkene billig for boliger. De må gjøre solcellepanelene billig for frittstående boliger. Spesielt vil herre gagne ut på bygda, der han gjør stort spenningsfall, på grunn av at det lang avstand fra trafo til bygning, og det få bygninger på store ledninger. Og det vi I Alliansen ønsker, det å flytte de milliardene fra elbil, og flytte dem hjem til privatboligen din. Så hvis du har en privatbolig med en takflate, så må din takflate bekles med solcellepanel. Du må få en batteripakke I huset ditt, og hvis nettleia di da blir for høy, så kan du konkurrere med den. Det jo rart at de vil ha konkurranse på alt mulig som de grunnleverandør av. Det vil de vil ha konkurranse, sånn fake konkurranse fra elselskap. Å ja, vi konkurrerer på 10 øre her og 2 øre der, og så viser det seg at besparingen på strøm går opp I fakturagebyr og andre tull som de har lagt på for å tjene penger. Nei, stem Alliansen for en fornuftig politikk. Norge først, og det betyr Norges folk først. Fordi Norges folk må få tilgang på den energien de har på taket til en ordentlig pris. Vi kan ikke lenger ha det sånn at Innovasjon Norge skal stelle gode ideer og bare paste ut til svære vindmølleanlegg, svære solcelleanlegg. Du kan jo produsere strømmen din selv, og da må nettleiesystemet konkurrere med deg som privatperson. Ok, det greit. Hvis at vi skal levere strøm på nettet og hente strøm ut fra nettet, da må vi få en pris som fornuftig. Vi kan ikke ha det her samlerane som foregår på grunn av nettleia. Og hvis du stemmer Alliansen, så vil du komme langt på vei med dere, og det vil redusere klimagreiene. Det vil møte Parisavtalen uten at du må betale skatt for at Erna Solberg skal betale kvota for at hun skal ha store eierskapsstyrte forretninger som I utgangspunktet laget på dine skattepenger og som privatisert I det øyeblikket de begynner å tjene peng. Da privatiserer de dem og etablerer konto på Cayman Island eller kjøper bitcoin for overskudd og tar ut aksjeutbytte, sånn som de gjør I boligbyggepolitikken. Det en litt annen politikk. Vi I Alliansen, vi ønsker at vi skal få en konkurranse mellom stat og folk. Og den eneste måten å gjøre det på, det å kutte ut avgiftene på solcellepanel og batteripakker, sånn at vi kan få en ordentlig konkurranse imellom husene og imellom staten som leverandør av strøm gjennom nettleia. Stem Alliansen, si ja til grønn energi, der du bor. Det var der altså, jeg hørte den der første gangen jeg hørte den sånn på mobiltelefonen, men det var hørt, når vi hører det gjennom... Et bedre lyssystem her nå, så jeg mye, man litt TV-styr og sånt, Bjørn Inge, de må fikse. Ja, TV-en står på bakgrunnen, men veldig bra. De veldig flinke til å... Hæ? Det var bra ord han hadde. Veldig bra. De veldig flinke til å snakke I Alliansen alle sammen, så det mye interessant og veldig mye spennende forskjellige folk å se. Oh, ja. Det var noen kommentarer du tenkte, nei, det tok du I sted. Vi skal ta en liten, vi må innom mer her og skjønne, skal vi se. Ja. Vill du ha en tuff tredimensionell lampa som passar just ditt hem? På Custom Design Shop har vi flera olika motiv som designade just för din smak och din stil. Vi har din favoritbil, vi har motorcyklar, vikingamotiv, Star Wars med mera. Eller kanske vill du ha ett unikt motiv som ingen annan har eller ge bort den I present. Om du skickar oss en bild skapar vi just en sådan lampa till dig. Alla lampor har 7 olika färginställningar. Gå in på Custom Design Shop och beställ din lampa nu. Akkurat nästa sändning. Vi har I hvert fall fått för att säga så vi har I hvert fall fått uppklart vad som har skett I demokraterna, vad som russlar och rör på sig där och varför han stiger god över och vilka motiv Jajamän. Har han mot att gå framöver och köpa för alliansen mot valget I
höst nästa sändning det blir lördag klockan 19. Ja, det blir det. Som sagt, det kan alltid dukka upp en sändning från oss och då måste bara like och följ Facebook-sidan vår så vill du få varsel när det sker ting och det kan jag plötsligt göra. Men uansett, lördag klockan 19 vart för och visst att du vill stötta alternativ media så gör det på Vips nummer 55 43 81 eller kontonummer kontonummer 1440 om du liker det jag på spela kan jag sitter och spela Candy Crush då. Nej det gör jag inte kontonummer 1440 46 42 3 84 så ses vi på lördag.